koordinatorfunksjonen er noe av det viktigste som finnes i ungdomsrådet. Noe som er veldig viktig når en skal være koordinator for et ungdomsråd, det er å være bevisst sin rolle som tilrettelegger. Du må ha en som holder trådene på plass, en som er bindeledd mellom sykehuset og ungdomsrådet. Det som er viktig er at man har en fast kontaktperson og koordinator i helseforetaket som har avsatt en viss del av sin tid til å følge opp ungdomsrådet, til å svare på spørsmål, og et mellomledd og en kontaktperson som jeg hører litt til hos begge sider. Koordinatoren har både ansvar for liksom litt sånn det indre livet i ungdomsrådet, sørger for at det er et trygt og godt klima hvor ungdommene tør å være seg selv, at alle får sørge for at alle blir delaktige i det som skjer. Det som er viktig å tenke på når en skal tilrettelegge for disse ungdommene, er at en må tilpasse det dagsform og være litt sånn oppstå på at dette er ungdom som faktisk har litt helseutfordringer da. Men jeg har erfart at de er veldig engasjerte, og de vil så masse, at det der noen gang kan også være en oppgave for en koordinator å holde litt igjen. Samtidig er det også veldig viktig at koordinator kan holde struktur, og kan holde i kommunikasjon og være bindeleddet opp mot sykehusledelsen og andre aktører, både internt på sykehuset og utenfor sykehuset. Altså det jeg ser i en ideell koordinator er jo det at det er en sosial og blid person som hele tiden får ut det beste i medlemmene, som gjør det enkelt å dele erfaringer, som tilrettelegger for at rådet skal fungere best mulig hele tiden. Her hos oss så har vi faktisk fordelt koordinatorrollen på to personer. Tanken med å ha to koordinatorer er at vi skal ha god kontakt med både somatikk, habilitering og psykisk helsevern. Hvis jeg skulle søkt etter en koordinator, skulle jeg søkt etter noen som var veldig interessert i ungdom. Noen som kanskje har en helsefaglig bakgrunn, ikke nødvendigvis sykepleier eller lege, men en pedagogisk bakgrunn. Samtidig ville jeg søkt etter noen med godt humør, og som tør å ta en utfordring, og tør å være litt leken, tør å ha det litt gøy med ungdommene, og ha det gøy, rett og slett. Og da er det så viktig å ha respekt for ungdom, og la ungdom få være ungdom.